skal du få høre litt av det jeg tenker på. Ok. Greia er liksom at jeg liker en fyr litt, og jeg kjennes så. Han spiller i band, kjøper sakte, liker å gå med hatt, og liker ikke bare hund enn katt. Wow. Men jeg føler meg så rar når det kommer til konsertlokalen, og han er på. Hei, du der på scenen, ser du meg? Det er det for deg.